President, jeg vil takke KrF for spørsmålet, og samtidig si at jeg er litt overrasket over at spørsmålet kom fra nettopp KrF. Det første regjeringspartiene og partnerne gjorde når de kom i regjering, var å kutte rundt 600 millioner i barnehagene, både på pris og opptak. Og nå gjelder det å lappe på den situasjonen der. Og man kan jo spørre seg hva som er regjeringens barnehagepolitikk generelt. Her har man kuttet i den gjennomsnittlige barnehageprisen. Man ønsker ikke å gjennomføre et større kompetansløft for ansatte i barnehagen. Og så har statsråden også varslet at de ikke kommer til å støtte SV sitt forslag om at 50% av de ansatte i barnehagen skal ha pedagogisk kompetanse. Så mitt åpne spørsmål til ministeren er, hva er beskjeden til regjeringen, til alle de foreldrene som ønsker bedre og rimeligere barnehager? Statsråd Røe Isaksen. President, beskjeden er for det første at det kommer 3400 nye plasser i år. Beskjeden er for det andre at ja, maksprisen for de som har en grei inntekt har økt litt. Det betyr at den er tilbake på, nå husker jeg ikke om det er 2008 eller 2009 nivå eller helt presist, men samtidig så sikrer vi da billigere barnehage for de som har dårlig råd. Det som var situasjonen før var jo at det var et lovverk på det, men 15% av kommunene hadde ikke noen moderasjonsordninger. Altså med andre ord så hadde man i mange år vært mer opptatt av at folk med grei økonomi skulle betale akkurat det samme år fra år, år til år til år til barnehagen, i stedet for å sikre målrettet sosialpolitisk tiltak rettet inn mot de som trenger barnehagen aller mest. Når det gjelder kvalitetsmidlene til barnehagen, så er de doblet på to år. Vi bruker mer penger i dag på å utdanne flere barnehagelærere. Vi bruker mer penger i dag på å gi flere assistenter mulighet til å ta barnehagelærerutdanning. Vi bruker mer penger i dag på å utdanne styrere og videreutdanne dem enn noen gang tidligere.